Ja, vi begynner med et talende bilde. Massegraver selvfølgelig. Massegraver av første og annen verdenskrig soldater blandet på slettene i Normandie. Ja, for første verdenskrig er jo selvfølgelig en av de skjellsettende begivenheter i europeisk historie, også i norsk historie. Det er i år 100 år siden utbruddet, og vi må fastslå at krigen den virket veldig sterkt på samtiden av spesielle grunner som jeg vil komme tilbake til i tur og orden i dette foredraget. Først og fremst så vil jeg så å si feste oppmerksomheten med ordet første. Ja, første verdenskrig, i motsetning til andre. Og andre blir ofte betraktet som grusommere enn den første. Den var selvfølgelig det. Men første var altså den som åpnet, så å si, flodportene til den systematiske menneskelige ondskap som fant sted i Europa 1914-18. Og hvis begivenhetsforløp virkelig preget tenkemåten, ikke bare til den generasjonen som opplevde det, men som lever med oss den dag i dag, som jeg skal forsøke å vise. Hva er det da ved denne krigen som berettiger så store ord? Den var voldsom, naturligvis, uhørt i sine ødeleggelser. 16 millioner soldater, 20 millioner sivile drept, kommer an på hvordan man teller selvfølgelig, men et uhyre antall sett i forhold til hva man var vant til, og man var jo vant til kriger i Europa på denne tiden, slik at 1914 var utbruddet av en ny, ja, kanskje en tredje Balkankrig, det kunne man i og for seg vente seg, en konfrontasjon mellom kan si, nasjonalisme, småstats, selvstendighetsnasjonalisme og imperial multietnisitet, slik som det var da selvfølgelig i Sarajevo, det kunne man også tenke seg. Men hva man ikke kunne tenke seg var en slagverk som skulle vare i 4 år. Dertil var selve utbruddet litt overraskende. Selvfølgelig hadde man kunnet tenke seg en krig, men denne var annerledes enn andre. Den kom altså på den måten som en, nesten som en naturkatastrofe. Nå, kriger kommer ikke. Kriger startes av mennesker som vil, selvfølgelig, og som har vilje og evne til å kjempe med våpen. Likevel var det slik for mange at den første verdenskrig, det ble en uventet katastrofe på linje med naturkatastrofen. For den var jo absolutt ikke forutsatt og ikke ønsket. Ikke sånn. For nesten alle var den en overraskelse i omfang og i varighet, og det må være utgangspunktet når vi skal betrakte dens betydning for vårt eget lille land. Nå, Norge er jo ikke det ideelle utgangspunkt, naturligvis, for å betrakte en stor hendelse i Europa. Vårt eget land ligger i ytterkanten som en periferi, langt og smalt, veldig langt og smalt, ikke sant? Egentlig en kyststripe på linje med Øst-Grønland eller Nord-Afrika eller noe sånt. Ikke egentlig et landområde. Norge tilhørte dessuten de nøytrale land under krigen, og det nøytrale ble relativt lite berørt i forhold til, skal vi si, de områder av Europa som virkelig ble berørt. Det som ble berørt var jo våre sjøfolk som døde i et antall av ca. 2000, og det var selvfølgelig veldig mange i forhold til et folketall som knapt var 2 millioner eller så på den tiden. På bilturer rundt i Europa så har dere kanskje sett og stanset ved noen slags obeliskaktige minnesmerker i franske landsbyer, og de finnes også i belgiske og nederlandske og omkring Europa. Men de er først og fremst preget av store steintabler som viser blodletting
blodlatingen selv i de minste områder, de minste landsbyer. Navn etter navn av bondegutter som regel står opphugget i disse minnesmerker som alle sammen er rettet mot Første verdenskrig. Og forleden var jeg så heldig å være i en fransk by hvor de skrøt av havde største minnesmerke om Første verdenskrig. Og det var meget stort, og antallet som sto på hugget inn i steinplatene var veldig mange. Slike minnesmerker har vi ikke i Norge når jeg ser bort fra minnesmerket i Stavern, selvfølgelig, over de fallende sjøfolk som ble innviet i 1926 av kong Håkon. Men selv om vi sto perifert i, og det selvfølgelig sjøfolkene, det har vi så å si en egen folk, en egen, der kanskje, en egen folklore om. Sjøfolkenes lidelser under krigen ble figurert av Nils R. Nilsen i den illustrerte pressen, og her sier stormens gud, ubåtene er min overmann. Men selv om vi var altså langt borte, ja, kanskje nettopp fordi det utspant seg så langt borte, så kan vi se virkningen av denne krigen, og se hva det betydde for vårt samfunn, og så det jeg skal forsøke. Ikke på den måten at jeg vil så å si trenge meg fram og si at Norge også fikk store virkninger av krigen, slik som Belgia, slik som Alsace, men også periferien ble rammet. Og det ble rammet først og fremst av nye tenkemåter. Tanker er tollfrie, sier man gjerne, og tanker er jo internasjonale, slik at selv en periferi i Europa ble så å si truffet av den nye tenkemåte som måtte til som følge av krigen. Hva var det så? Vi kan regne med endringer i tenkemåten. Ja, vi kjenner jo alle uttrykket krigen som skulle gi slutt på krigen, og vi kjenner kanskje også noen av datidens plakater med forfredssaken som bærer påskriften «Ni videre krig, aldri mere krig». Det var om å gjøre at dette ikke skulle skje om og igjen, og det var for våre besteforeldre og oldeforeldre en veldig viktig sak, og vi må i ettertid spørre, hvorfor var den avskrekkende? Og hvordan, på hvilken måte var den avskrekkende, denne krigen? Det var to ting som forekom i særklasse avskrekkende og forferdelig ved Første verdenskrig, selvfølgelig. Det var flybombingen og gasskrigen. Og her har vi begge deler fanget i et fotografi. At krig spredte død og fordervelse med kuler og krutt og kanoner og granater og torpedoer, det var uhyggelig nok, og det var velkjent fra 1800-tallets kriger. De nye våpene derimot, som luft, bombing og giftgass, forekom i det 20. århundre som spesielt angstskapende, og var først og fremst det som gjorde at dette aldri måtte hende igjen. Flyet var jo en nyhet i denne krigen. De få dobbeltdekkerne som sås over himmelen i tiden før 1914 var, skal vi si, ikke vesentlige, men det som hendte i 1917, da kampfly for første gang viste seg over slagmarkene og kastet bomber, de vakte en forferdelse som vi knapt kan overvurdere. Utslettelse av fienden på en måte som ikke skjelte mellom sivilister og soldater. Det var det nye måte. Under neste krig ble luftbombing ikke bare alminnelig, det ble jo i lange perioder den eneste måten man kunne virkelig ramme fienden på. Og under den neste verdenskrig var luftbombing og armader av bombefly over tyske byer et vanlig trekk, noe som ble rapportert hver morgen i BBC. Nattens bombetokt har
fattige og de som regel da om seg gripende konsekvenser. Dette var en et våpen utviklet under Første verdenskrig med angsten for bombene plantet I oss på den tiden, 1915, 16 og særlig 17 og 18. Bruken av luftbombing var selvfølgelig moralsk høyst diskutabelt, og jeg vil minne om en bok, ja, en biografi over Roald Grieg, som ble skrevet av Gudmund Skjeldal I forfor. Den interfolierer vår dikters skjebne og biografi med kan vi si, skjebnen til den person som I 1943 lot Nordahl Grieg stige inn I kokpiten til et fly som skulle bombe Berlin, og som selvfølgelig da, som vi alle vet, ble borte. Bomber Harris. Ja, det et skjebnefellesskap mellom den norske dikter og skjebnen for den engelske bombeflåten, som effektivt interfoliert I denne bok. Som viser at diktning I Norge og de store våpenutviklende begivenheter I Europa, de henger sammen på en overraskende måte. Det andre skrekkvåpnet som ble utviklet under annen verdenskrig var selvfølgelig gassen. Angsten for giftgass bredte seg selvfølgelig som en mare på denne tid. Angsten for giftgass så å si gikk tilbake til skal vi si, etableringen av kjemiindustrien omkring år 1900, men det var først I 1915 at giftgass ble brukt som våpen I krig, og det ble introdusert av tyskerne og siden brukt av alle krigførende parter under Første verdenskrig. Og siden ble giftgass meget vanlig I underkuing av folkeslag I Mesopotamia, I Russland, I Irak og så videre, og for ikke å snakke om italienernes bruk av giftgass under okkupasjonen av Etiopia I 1935. Også amerikanernes skal vi si giftgass, eller defolierende gasses brukelighet under krigen I Vietnam I 1970-årene, skal vi si spilte eller fikk betydning for den angst for biologiske våpen som giftgassen skapte I Første verdenskrig. Og vi må spørre hvorfor gass egentlig så omstridt? I forhold til all den annen djevelskap menneskene har funnet på for å drepe hverandre I krig, så vel det å ånde inn en ødeleggende gass ikke det verste? Jo. Giftgass noe eget fordi det for det første så gjør den ingen forskjell mellom sivile og militære, skyldige og uskyldige på slagmarken og rundt omkring I byene, og for det andre så medvirker du selv ved innpusting av giftig gass. Ubehjelpelig forvolder du din egen død ved å trekke inn da den nødvendige luft, Guds egen fri luft, som forpestet av gass. Det hører med til historien at giftgass var så forferdelig ansett at den ikke ble brukt av tyskerne under 2. verdenskrig, annet enn selvfølgelig I determinasjonen av jødene I gasskammerene. Og Saddam Husseins bruk av gass mot kurderne mange år senere ble også fordømt av det internasjonale samfunnet. Så den første konvensjonen, internasjonale konvensjonen til skal vi si, begrensning av giftgassens muligheter, kom I 1925 og ble siden utviklet videre. Giftgass et forferdelig våpen, og det ble altså brukt under verdenskrigen. Ja, det var bomber, og det var gass. Det var midlene som gjorde at dette aldri måtte hende igjen. Så hentet det igjen, og så fikk vi en ny runde av ødeleggende våpen, men med en angst som var tent for 100 år siden. Hva så med den alminnelige tenkemåte og krigføring? Alminnelige tenkemåte, hva det?
Nordmenn ble rike under første verdenskrig. De klippet kuponger og talte penger, og vi har lest om Bjørnsjøen og kanskje sett ham gestaltert som I Rolf Wesentlig Lund-skikkelse, men satte egentlig jobbetidens spor I vår tenkemåte. Det kan man virkelig diskutere. Ser vi litt utover I Europa, så vil vi si at Første verdenskrig som mentalitet kjent først og fremst for sin, at den så å si spredte en følelse av en ny mentalitet som var determinert av katastrofen. Kynisme nevnes ofte, eller mangel på tro, generell oppgitthet, rotløshet, mangel på feste, som forårsaket av all den død og forferdelse som krigen brakte. Karakteristikken kjent og gjenfinnes I åndshistorien og litteraturhistorien naturligvis. Men den passer allikevel ikke helt på Norge, når etterkrigstidens litteratur og tenkemåte skal gestikuleres. For det som skjedde her var jo snarere en radikalisering. Folk gikk I demonstrasjoner mot prisstigen, mot dyrtid, for sosialisering, og dette var en, skal vi si, en radikalisering som grep vidt I samfunnet. Den kjent selvfølgelig I arbeiderbevegelsen, men den angikk I høy grad også det borgerlige samfunnet, gjennom sine nye syn på arbeidsrett, på samfunnstenkning og så videre. Vi fikk en sosialiseringstenkning og en statstenkning som var uhørt sett I forhold til før krigen. Og tidens ungdom var da slett ikke konservativ, Gud bedre, det måtte da, og den var ikke tafatt, og slett ikke tafatt. Nei, det var den virkelig ikke, hverken I vår ungdom, redigert av Groth, Henrik Groth, eller I mot dag, Gud bedre. Radikalisering var ellers ikke opplagt I Europa. Europeisk akademisk ungdom sies ofte at de gikk mot høyre etter Første verdenskrig. Og tilsvarende tendenser finnes selvfølgelig også I Norge, skjønt I mindre grad. I overveiende grad gikk, kan vi si, tenkningen til venstre I radikal retning, som har vist ved demonstrasjonen for dyrtid på Akershus festning I 1917. Og dette vises ikke minst I valgtallene utover I 20- og 30-årene. Det ble ingen oppsving for det nye høyre. Nei, tvert imot, det ble en oppslutning om arbeiderbevegelsen. Riktig nok en forandret arbeiderbevegelse, dog en, kan vi si, en marsj mot venstre. Det gjelder altså i indre politikken. Utenrikspolitikken fikk krigen større følger, kanskje først og fremst I spørsmål om hvem man holdt med. Kom, kan vi si, Norges nasjonale følelser fra vest, eller kom det fra sør? Var Norge et vestvendt land, eller var det et sørvendt land? Vel, konkrete opinionsmålinger har vi ikke fra denne tiden. Men la oss si at stemningen I Norge før 1914 var jevnt fordelt mellom Tyskland og England, eller om man vil, mellom trippelalliansens tysktalende og ententelandenes Storbritannia og Frankrike. Kultur, vitenskap og kunst trakk mot Tyskland, Handel, industri og skipsfart trakk mot britene og britiske partner. Noe dypt skille kan man imidlertid ikke snakke om. Familier som var tyskvennlige og familier som var engelskvennlige, hilste vennlige på hverandre på kirkevei eller hvor man ellers møttes, og de giftet seg med hverandre døtre og sønner fra hver sin kant, og det var bare slik. For naturligvis, landets eliter innprentet nøytralitet som den dyd vi alle måtte så å si, utvise I dette store slag mellom stormaktene ned på kontinentet. Norge var nøytralt og hadde interesse av å være det, og det holdt med, skal vi si, begge parter, eller ingen parter, det var nøytralt.
utviste en neutralitet som betød da en ikke-innblanding. I Norges rike avisflora, 250 aviser, så finner vi ikke en tysk, virkelig tyskvennlig avis. Vi finner enkelte engelskvennlige, naturligvis i fremste da, tidens tegn, men også i en snikende anglifisering av norsk presse utover i krigsårene. Derfor var den tyske representasjon i Oslo var Lillegrad, Kristiania var betenkt over skal vi si engelskvennligheten i norsk offentlighet vist gjennom norsk presse og det var en oppslutning om vestlige verdier allment. Det innebar et valg av England fremfor Tyskland som det land som nordmenn flest identifiserte seg med og som var identifikasjonen av det norske, som vist her, impulsene kom fra vest. Man kunne kanskje ventet en større idédebatt om germansk kontra vestlig verdier og innflytelse, men et oppgjør, så å si, mellom de to syn. Men, og det kjent nok at det var fløyer i denne strid. Bjørn Bjørnson, Knut Hamsun, Sigurd Ibsen og Nils Kjær og den begavet unge lyriker Arnold Føvland sto alle på Tysklands side, mens da tidens tegn og mange med den avisen sto på Englands side. Og det var sporer av en debatt mellom fløyene i dette spørsmål, men hovedsak, man skulle være nøytral. Den første verdenskrig fikk som følge en kraftig videreføring av britisk kulturinnflytelse i Norge. Bretland og britene, som var eksotiske på Vinjes tid, var rykket nærmere som både modell og ideal for freden etter 1918, og da nødvendigvis på bekostning av det sterkt svekkede Tyskland. Jeg har et lite bild nå. Der. Ja. Ved Riksforsamlingsjubileet i 1914 var det ennå, skal vi si, uklart om impulsen var engelsk eller tysk, men her ser vi at impulsene kommer fra vest. Det ser vi på bildet. Og engelsk kontorhold, engelsk byråkrati ble forbilde i de internasjonale organer, og engelsk som språk ble det foretrukne fremmedspråk i Norge. Det var en lang bevegelse for så vidt. Allerede striden mellom høyre og venstre hadde vært spørsmål om latin eller engelsk skulle være det dominerende språk, fremmedspråk i norske gymnas. Fra og med Første verdenskrig var det klart at det ble engelsk. Og engelsk da snarere enn tysk. Det ble en langsom oppsnuing i nordmenns følelse av hva som var den form for utland som passet for dem i språkundervisningen i skolen. Etter 1918 ble engelsk snart hovedfaget på språklinjen, og den ble kalt engelsklinjen, ikke sant? Det var den tidligere latingymnasiet, og den største gruppe av landets gymnasiaster fikk dermed engelsk som hovedstudium ved siden av norsk. Og denne tendensen kan også leses naturligvis på universitetet, hvor engelsk som fag hadde et veldig oppsving etter Første verdenskrig og ble så å si bære av dette landets kulturspråk. Engelsk, som før hadde vært et kremmerspråk, talt av shopkeepers og den slags folk i tiden rundt Første verdenskrig, ble det førende språk i internasjonal politikk, og The Times ble avisen man måtte lese for å følge med. To diktere som på en slående måte representerer opp. Nei, ikke det. Kan ikke du prøve å få frem de to dikterne mine? Ja, det er selvfølgelig. Ja, hopp.
Der kommer de. Hamsun og Sigrid Undset. At nettopp disse to gikk hver sin vei, de fortjener noen ekstra ord her. Hamsuns begeistring for Tyskland var jo velkjent. Han var som sin forfattergenerasjon selvfølgelig knyttet til Danmark og deretter til Tyskland, forlegger i København og deretter i Leipzig og nedover på kontinentet, en helt naturlig linje som fører langt tilbake på 1800-tallet. Rett nok hadde Hamsun som aksjonær deltatt i Gyldendals gjenkjøp i 1925, men det var noe mer enn PR-stønt fra Harald Griegs side enn et kulturpolitisk støt. I alle tilfeller var Danmark, Tyskland den alminnelige kulturlinjen ut av landet i tiden før verdenskrigen. Men tilhørigheten til denne tradisjon var langt fra alt for Knut Hamsuns vedkommende. I Hamsuns tilfelle kan man nemlig følge den tilknytning til Tyskland sammen med en tilsvarende antipati for England. Denne antipatien strakker seg langt tilbake og har naturlig sin forklaring i hvordan en arrogant og overlegen sjøfartsnasjon har virket mot en liten og svak, og den kom særlig til syne i den såkalte Bodø-saken tidlig på 1800-tallet, da britiske interesser i Nord-Norge fulgte så å si rettens vei og var ikke for å få gjennom krav som fra norsk side ble betraktet som illegitime. England sitter som rotten på flesket, sa Hamsun ofte, og han mente da å se en tilbøyelighet i dette hos denne nasjon til å undertrykke de svake. Den kunne være mer eller mindre velbegrunnet, denne meningen selvfølgelig, men i Hamsuns tilfelle ble den forstått som en kronisk egenskap ved Storbritannia. Fra Første verdenskrig, da den meldte seg i 1914, var det klart at han og hans meningsfeller sto på Tysklands side mot England i det som ble utfoldet som en verdenskrig. Nå kan man, og etter hvert, så ble naturligvis både Hamsun og hans meningsfeller også forsvarere av nasjonalsosialismen. Sosialismen i 1930-årene. Man kan jo spørre hvilken lesning av nasjonalsosialismens teoretiker som lå bak en slik holdning. Ikke hadde Hamsun lest Mein Kampf, tror jeg, eller slett ikke Rosenbergs mytos eller Ludendorffs memoir. Nei, han, som han selv sa, han fulgte disse karene ut fra sin avislesing. Han var en ivrig avisleser, han orienterte seg i samtiden, og altså holdt fast ved bildet av England som rotten på flesket, og Tyskland, også under nasjonalsosialismen, som den gode makt for Norge. Helt annerledes da med Sigrid Undset, selvfølgelig. Hun var engelskvennlig, antibolsjevikisk strikt nok, men først og fremst antitysk, og på det på en måte som i denne sammenhengen er svært interessant, egentlig. Pro-britiske holdninger kan man jo nemlig betrakte som forholdsvis naturlig fra hennes side, med hennes aner i Nord-England og så videre. England er det eneste landet som forekommer som utlandet i hennes store middelaldersykehus, og reisen til London, som Olav Audunsson foretar, er den eneste utlandsreise som, så vidt jeg kan forstå, forekommer i hennes middelalderunivers, og det er en positiv reise. Tysk fiendtlighet var i min lite også en trekk i dette bildet, og tysk fiendtligheten hadde hun arvet selvfølgelig ved det at hennes foreldre hadde ligget og lyttet til kanonenes torden i Sønderjylland i 1864. Det var den Preussens overfall mot Sønderjylland var den største trussel noensinne mot Norden for dem, og en vedvarende antitysk holdning bredte seg i deres slekt og ble navnbåret da av deres etterkommer Sigrid Undset. Bemerkelsesverdig er
hvor langt denne tysk fientlighet og engelskvennlighet da egentlig førte henne I antinazistisk retning I 1930-årene. Hun var jo I utgangspunktet ikke kulturradikal I det hele tatt, nei, snarere konservativ og katolsk. Hva sa hun om protestantismen? Det var en nordtysk sekt, som hun ikke brød seg om, naturligvis. Men hun var altså I 30-årene kjent for å være antinazistisk, antifascistisk, på en måte som var klart ideologisk. Hun tok imot på Bjerkebæk sin eiendom I Lillehammer, tyske flyktninger, selv de fra ytterste venstre, selv seksualprofeten Max Hodan ble hjertelig tatt imot og underholdt av den store forfatterinne, som jo egentlig hørte hjemme et helt annet sted. Så viktig var for henne, og så viktig ble for alle vår orientering mellom land som knipper av ideer. Preussen, Tyskland som representant for det gamle, den gamle militarisme, England som representant for den strålende, glassklare og vinnende fornuft. Og så var det en ting til. Ved siden av dette å velge land som verdi, en ting til som spilte en meget stor rolle I vurderingen av Første verdenskrig, og det var alliansenes betydning. Det var allianser I form av forhåndsavtaler mellom par av land som hadde medført denne konstellasjon som førte til katastrofen I 1914. Det ble så å si ansett på denne måten, og det ble da krigens store, store, skal vi si, moralske, synspunkt, arven vi bar videre, det var at bilaterale allianser mellom statene, her ser vi, kan vi si, ententemaktene stilt opp I propagandaen øyemed, at allianser mellom statene førte til krig. Og derfor var det at USAs president Woodrow Wilson kom til Europa I 1918 med det program at hemmelige allianser skulle høre fortiden til. Fra nå av skulle det være open agreements openly arrived at. Fordi hemmelige avtaler førte til krig. Nå kan man si hemmelige avtaler, det høres veldig teknisk, ja, men det var ikke teknisk. Det var jo på den måten at Land A og land B inngikk en ikke-angrepsavtale, naturligvis, det hadde de, og det ble sagt I avisen, men under lå det selvfølgelig at de delte, skal vi si, omkringliggende områder mellom seg. I særlig ble jo dette berømt gjennom ikke-angrepstraktaten, avtalen mellom Hitler og Stalin I 1939, Molotov-Ribbentrop-pakten, I det ytre var det en ikke-angrepsavtale. I det indre, I sine hemmelige klausuler, ga det parten anledning til å rive Polen I to, og for Stalin å bemekte seg hele Østersjøområdet. Men la oss da gå tilbake til Første verdenskrig. Uviljen mot hemmelige allianser fikk sitt fulltone uttrykk gjennom spørsmålet om Norges stilling til fredsoppgjøret og Folkeforbundet. I stedet for å fremme sine interesser gjennom fortrolig diplomati og hemmelige bilaterale avtaler, for ikke å snakke om de kriger som fulgte av dette, så skulle alle stater, store som små, forplikte seg til et samarbeid I det nye Folkeforbundet. Rammene om denne institusjonen skulle være folkenes egen grunnlov, forbundets pakt altså. Det skulle ha et parlament, en forsamling, et råd, altså en regjering, og et byråkrati av internasjonal karakter, anført av engelskmannen Michael Drummond, og styrt på med engelsk som hovedspråket. Kom denne strukturen virkelig I virksomhet, så ville den sannelig innebære en revolusjon I mellomfolkelig arbeid, tuftet da på
utpreget universalistisk tankegang og støttet i de edleste legalistiske prinsipper. Man skulle tro at dette var ideelt for nordmenn, ikke sant? En observatør i samtiden sa at det finnes ingen sted i verden hvor oppslutningen om skal vi si, om ideelle bestrebelser er så stor som i Norge. Men allikevel viste det seg at tilslutning til Folkeforbundet, FNs forløper altså, var forbausende diskutabel i Norge. Det var, så å si, lang vei frem til å skal vi si, forankre Norge i en internasjonal rettsorden. Og de motargumenter som reiste seg kom fra forskjellige kanter og forskjellige interessegrupper. Vi hadde for eksempel vi hadde de som holdt med Tyskland og Østerrike, Tyskland og Østerrike, deres allianse, triplanktanken, her bestående av fire makter, hadde jo sine talsmenn i Norge, især når man kom så langt i konsekvensen av Første verdenskrig, som man skulle trekke den for Norges vedkommende og tilslutte seg en helt ny FN-aktig pakt. Her ble det lagt vekt på i motargumentasjonen at dette ville være en farlig vei for Norge, fordi det var for eksempel hovedingrediensen i Aftenpostens motstand mot medlemskap i Nasjonenes Forbund. Og Hambro, den kjent og helten fra 1904, talte voldsomt imot Norges inntreden i Folkeforbundet. Det var ikke egnet for små land å være medlem av. En annen opposisjon tegnet seg selvfølgelig innenfor arbeiderbevegelsen. For dem gikk ikke Folkeforbundet langt nok i det den ikke krevde nedrustning som generell virksomhet og slutt på kapitalismen som økonomisk system. Nei, vel. Og et fjerde standpunkt mot Folkeforbundet var at den var, skal vi si, partisk i valget mellom og partene, de som tappte og de som vant denne verdenskrig, og dette standpunkt var fremherskende som opposisjon mot at Folkeforbundet var seierherrenes pakt. Men til slutt så vedtok Stortinget mot 20 stemmer, 100 mot 20, og tilsluttet Norge til Folkeforbundets pakt. Ideelle hensyn kom altså til syvende og sist til å veie tyngst. Selv om det Folkeforbundet som faktisk ble grunnlagt ennå var ufullkomment og uferdig, og selv om det viktige spørsmålet om Norge kunne opprettholde nøytralitet når landet altså tilsluttet seg en pakt hvor man skulle kunne angripe en angriper, man skulle bli fiende med de som angrep, det var ikke løst og ikke brakt frem. Flertallet hadde allikevel en kraftfull talsmann i Fridtjof Nansen, som mente at det universalistiske prinsipp måtte her fråde, og at det som fremfor alt måtte unngås var denne tangen til bilaterale allianseavtaler som preget Europa forut for 1914. Vi kan altså si at Norges tilslutning til en internasjonal rettsorden, som føles jo helt naturligvis for oss alle, vi er jo for det naturligvis, den satt langt innen denne tilslutningen, og den hadde mange motargumenter i 1920, men til slutt falt vi ned på å velge den rettens løsning, og det var fordi vi hadde en overveldende følelse av at bilaterale, hemmelige allianseavtaler var en styggedom i verden som førte til krig. Til slutt må vi spørre hva fikk Første verdenskrig å si for norsk historieforskning?
Noen av oss er jo opptatt av det, hvordan kan si, profesjonelle historikere har funnet på å gripe denne sak an. Og da kan vi si at det er jo et svært lærrett naturlig, men hvis vi nå konsentrerer oppmerksomheten om en ganske liten bit av dette, nemlig de 10-12 verkene i mange bind som siden 1850-årene har fremtatt som Norges historie. Hva kan vi si om den behandlingen av, kan vi si, Første verdenskrig, bilaterale hensyn og universalistisk tankegang? Ja, dere vet at den første, kan vi si, patriotiske Norges historie er jo den av P.A. Munch til venstre her, og den neste er den som ble skrevet av Sars, Utsikten, i 1880-årene, Han er til høyre her, og disse to grunnla jo definisjonen av Norge som nasjon. En definisjon som alle forfattere siden har måttet godta, og som særlig forfattere av 10 og 12 bindsverk om Norges historie, som har utkommet i Industristrøm siden, har måttet godta. Det var disse to som grunnla, så å si, Norge som historisk enhet. En nærmere utvikling av denne tankegang kommer i tidsskriftet Prosa i første nummer, som er under utgivelse senere i denne måten. Her bare dette poeng. Munch og Sarsjes arbeider ble senere fulgt opp av andre. Det var Aschehougs verdenshistorie fra 1909. Det var Øverlands Norges historie, illustrert Norges historie, som til og med ble sponset av Stortinget og så å si båret fram som en kulturpolitisk tiltak. Og det var fremfor alt da Norges historien som kom i 1930-årene, det norske folks liv og historie, redigert av Edvard Bull den eldre. Her finner vi den første eksplisitte behandling av Første verdenskrig. Den er skrevet av en økonom, Wilhelm Keilau. Den er på 100-120 sider, og den er utførlig i behandlingen av hva verdenskrigen fikk for betydning i Norge. Dette er en, skal vi si, en fremstilling som alle senere historikere har stått i gjeld til, og skal vi si, Norges historie i 10 og, i hvert fall 10 og 15 bind har det jo blitt mange av gjennom tidene. Helt til det aller siste, Norveger i 4 bind, så har så å si alle måttet støtte seg til Keilhaus fremstilling fra 1930-årene. Hva kan man si om denne fremstillingen? Jo, først og fremst, den er økonomisk. Norges historie under verdenskrigen er en historie om handelsavtalen. Handelsavtalen med Tyskland, handelsavtalen med England, kullkrisen med Storbritannia, fiskerioppkjøp fra Vinlandene, russiske skoger og så videre. Norges historie og Norges skjebne ble bundet av dens økonomi og produksjon, og det fikk store følger for vårt samfunnsutvikling frem mot 2. verdenskrig. Så kommer da den 2. verdenskrig i norsk historie, som tar en veldig stor plass. Det skjedde både i alle de Aschehougs historier som senere er utgitt, det norske samlagets historie og den 15 binds Norges historie som kom på Cappelen for noen år siden. Alle sammen har stor vekt på 2. verdenskrig. Alle sammen har liten vekt, skal vi si, på 1. verdenskrig. Og hvis vi holder Aschehougs og Cappelens Norges historier sammen, så er det ustyrkelige 24 bind. Og jeg tror at en fjerdedels bind til sammen handler om Første verdenskrig, og mange bind handler om annen. Jeg har forsøkt i dette innlegget å vise at norsk tenkning, norsk ideer, norske forestillinger om verden, har til dels andre trekk og andre determinanter enn handelspolitikk.
Det var viktig selvfølgelig med handelsavtaler og fisk overalt I hele verden, naturligvis. Og det førte til tumulter og til dels motsetning mellom landsdeler. Men I den alminnelige tenkemåten så disse trekk av at verdenskrigen 1914-18 stablet nye våpen på hendene og derfor gjorde krig til umoralsk. Det var en ny tanke. Likeledes det en ny tanke at vi, så å si, verdsatte angelsaksisk innflytelse kontra tysk som den dominerende kulturinnflytelse I Norge. Og endelig at vi valgte Folkeforbundet og siden FN og andre organer og anser det I dag som helt naturlig at vi tilslutter oss den slags institusjoner, det noe som konkret kan føres tilbake til Første verdenskrig og den alliansepolitikken som stormaktene drev som som opptakt til krigen. Alt dette var vi imot, og vi ble imot det I Første verdenskrig. Derfor kan man si at denne verdenskrig har skapt oss som nordmenn. Takk for meg.